Velkommen til klimafrokost, også denne gangen som et webinar her fra Bergen, der Norsk Klimastiftelse har sitt hovedkontor. Temaet i dag det jo finansmarkedet og det grønne skiftet, og hvorfor rømmer investorer fra olje, kull og gass? Og hjertelig velkommen til våre gode innledere og til de mange hundre som har meldt seg på her i dag. Mitt navn Anne Hjortveit og nestleder i Norsk Klimastiftelse. Det Norges grønne tankesmie, og det vi som inviterer til dette webinaret i dag. Og klimafrokostene våre de arrangerer vi i samarbeid med Kavlefondet, og Klimastiftelsen har som vanlig det fulle redaktøransvar for innholdet. Og formålet vårt med klimafrokost det jo å dele kunnskap som kan lede til at man fatter gode beslutninger som gjør at man kutter klimagassutslipp i tide. Og temaet i dag det jo kompleks, og hvorfor rømmer investorer fra det fossile? Hvilke konsekvenser kan det få, og står vi overfor en grønn boble? Noen eksempler på at verden i endring har vi fått i media de siste månedene. I mars 2020 så kunne vi jo da lese i Finansavisen at store Equinor mindre verd enn lille Ørsted. At Equinors børsverdi den falt så mye at det danske vindkraftselskapet overtok tronen som Nordens mest verdifulle energiselskap. Men måneden før så skrev DN at mens markedet sender grønne aksjer til himmels, så straffer det Equinor for utslippskutt og satsing på det fornybare. I oktober i fjor så skrev DN at Hightech Vision under kraftig press fra investorene varsler storsatsing på det fornybare. Så har vi jo da investorlegenden og programleder Jim Cramer på CNBC som sjokkerte i vinter med å si «I'm done with fossil fuels. They're done. They're just done». Han forklarte grovt sagt at pensjonsfond verden over ikke lenger vil eie oljeaksjer. Men kanskje mest interessant, så sa han som så at unge investorer egentlig ikke er interessert i å høre hva aksjeverdien på oljeaksjer. For de har ikke tenkt å investere i disse uansett. Oljen den nye tobakken, påstod Cramer. Og til å rydde i dette komplekse landskapet, så har vi da gått rett til kunnskapskilden. Og det jo sjeføkonom Harald Magnus Andreasen i Sparebank 1 Markets. Og du har jo holdt på med økonomi siden, omtrent siden Norge fant olje, og i hvert fall de årene Norge gikk fra å være, hva skal jeg si, en mindre velstående nasjon til en rik oljenasjon. Og takk for at du stiller opp og deler kunnskap her i dag. Veldig kort til publikummere. Om få minutter så åpner vi Q&A-fanen, sånn at dere kan sende inn spørsmål, og jeg kan bringe de videre her til innlederne. Skulle dere være uheldige å falle ut av webinaret under sendingen, så må dere trykke på bildet for å få lyden tilbake. Skulle lyd og bildet bli dårligere, start om igjen. Så til saken, Andreasen. Stadig flere fond og enkeltinvestorer dropper aksjer i det fossile. Mange brune og svarte aksjer prises langt lavere enn inntjeningen skulle tilsi, mens grønne aksjer prises høyere. Hvordan vurderer investorene dette her? Og hvilken risiko kan trenden ha for Norge som oljenasjon? Dette og veldig mye mer til skal du svare på, Harald Magnus Andreasen. Vær så god. Tusen takk for introduksjonen og invitasjonen til å være med på denne klimafrokosten. Du satte opp en sitatrekke og det ting som har skjedd nå i løpet av de siste månedene. Og den listen kan gjøres veldig lang med utspill som har med det skiftet som vi ser som samfunnet er opptatt av, men som også finansbransjen er opptatt av. Skal vi se om jeg får opp presentasjonen? Det kommer sikkert snart til å skje. Der har vi den, vet du. Takk skal du ha. Jeg kalte finansmarkedet grønne skifte, og jeg skal gå gjennom mange litt ulike temaer. Men egentlig så er konklusjonen fryktelig enkel, og det er at i likhet med mange politikere, stor del av befolkningen, så skjønner investorer, kapitalister,
at oljens tidsalder ikke vil vare evig. Og det betyr veldig enkelt at ja, selskapet kan tjene penger nå, men de vil neppe tjene penger på det samme virksomheten om 20 og 30 år. Og kanskje heller om 10 år kan det være mindre. Og det det veldig enkelt. Det går bra med selskapet i dag, sånn de produserer olje og tjener penger, men de vil neppe komme til å gjøre det på lang sikt, og da skal de ha mindre kapital, og selskapene blir mindre verdt. Den erkjennelsen det som egentlig har drevet dette reprisingen og fokuset også i finansmarkedet. Verre det egentlig ikke. Skal vi se om jeg lærer meg å kjøre på den her. På en helt vanlig onsdag i september, det ikke som, det vet jeg ikke enda, for jeg har ikke hatt alle onsdagen enda, men i alle fall den første onsdagen, så var den mest omsatte aksjen på Oslo Børs var Nell, det selskapet som produserer hydrogen, og det ble omsatt for mye mer i det selskapet enn i Equinor. Nell et ganske lite selskap, det tjener ikke penger, og det ligger langt ut i fremtiden hva det måtte bli, i alle fall et stykke. Equinor tjener mye penger og en etablert virksomhet, men omsetningen av aksjer på den dagen, og det har vært også andre dager med tilsvarende, var Nell større enn alle andre selskaper på Oslo Børs. Dette er et lite bilde, et snapshot av hvordan fokuset endret i markedet. Så har vi sett at på børsen så har det blitt hentet inn penger til selskaper som vi definerer innenfor fornybar, ESG, altså miljø, selskaper som tar hensyn til sosiale forhold og selskaps, er ordentlig på selskapsstyring, governance. Vi ser at selskaper som innenfor det segmentet, har vært i stand til å hente mye penger på Oslo Børs. Og det tallet for 2020, det bare så langt i år. Av alle emisjoner på Oslo Børs, altså kapitalinnhenting til selskapene, så nå fornybarsegmentet ESG, som vi definerte her, på cirka 30, overkant av 30%. Og det viser altså hvordan, og tallene selvfølgelig var pygmestore i de foregående årene, ble bra i 19, og så langt så vi på full fart, til å bli en veldig dominerende inntekt, eller altså, selskapet innenfor sementet en viktig mottaker av kapital. Og tilsvarende så ser vi, dette et globalt tall, og vi kan diskutere størrelsen og skala her nå, men vi ser endring i fokus. Dette penger som kommer inn til fond som sier og prøver å være dyktige på miljø, sosiale forhold og selskapsstyring. Og dette noe som har skjedd nå. Jeg vil tro når vi får tallet for 2020, så vil det være mye høyere enn for 2019, som vi da så på emisjoner og kapitalinhenting på Oslo Børs. Så dette altså et monumentalt skifte vi nå står og ser på. For noen få dager siden i forrige uke, så fikk Storebrand store overskrifter i media. Dette fra Financial Times, hvor de sier at de ikke vil investere lenger i selskaper, olje- og gasselskaper og gruveselskaper som driver lobbyvirksomhet mot det var store man oppfatter å være fornuftige endringer i klimapolitikken. Og de sier, altså sjefen for forvaltningen i Storebrand, Jan-Erik Saugestad, sier altså at klimaendringene en av de største risikofaktorene som menneskeheten står overfor, og de som lobber mot tiltak for å redusere risikoen, de underminerer forsøk på å løse krisen. Det altså rett og slett uakseptabelt å gjøre det. Og han sier at han vil ikke investere i det. Hvis noen av dere tviler på at Jan-Erik mener dette på alvor, så burde du ta en prat med han. Han, i alle fall så vidt jeg kan forstå et menneske når han snakker, så jeg helt overbevist om at det han sier det han mener. Og uttalelsene litt lengre ned i artikkelen, investorene må være ansvarlige og proaktive, altså ta grep i forbindelse med grønne skifte. Og vi vil ikke være passive aktører som bare venter. Vi vil gjøre noe med det. Og så sier Chevron, som et av de selskapene som ble svartelistet av Storebrand, at de skal nå se på forslag fra aksjonærene om å bli flinkere på klimasiden. Om de kommer til å bli det jeg usikre på, men de opplever nå et press fra eierne sine, som vanvittig mye større enn det har vært noen gang tidligere. Og det en oppsamling her av selskaper som har meldt at de vil investere, gå helt ut av
fossil eller redusere mye av det de har i fossil. Den listen ble laget for først for noen måneder siden, ikke lenge siden. Så har antallet selskaper steget fra 1000 til 1250-60. Antall milliarder som de har under forvaltning har steget fra 12 til 14 trilliarder dollar. Og det tall som vanskelig å forholde seg til, men det også en 15-16% av alle midler som til forvaltning i denne verden. Det et veldig høyt tall, og listene blir lengre for hver dag som går. Oljefondet NBIM gikk ut av en del oljeselskaper i fjor, og så skal satse mer på fornybar. Dette noe som skjer i alle land. I USA, hvor klimapolitikken, i hvert fall ikke den nåværende administrasjonen, så spesielt høyt, så det også veldig mange selskaper, delstater, universitetsfond og så videre, som tar konklusjon. De ønsker ikke å være investert i fossil industri. Og vi har det på banksiden. Dette en oversikt som også sånn noen uker gammel, og det sikkert blitt kommet noe lengre. Dette banker som har sier at de ikke vil finansiere kull, og da ulike oljevirksomheter utover, og de også som da vil prioritere grønt markert der. Jeg tipper på denne listen nå, eller de grønne feltene har blitt noen flere, og de røde noe lengre. Noen banker velger å gå helt ut av hele olje- og gassegmentet. Den europeiske investeringsbanken har vel, nå skal ikke være investert i fossil, og dette altså et skifte som skjer. Altså, dette ikke noe som skjer. Altså, kall det at det var noen miljøpartiaktivister eller klimaaktivister i en klimastiftelse et eller annet sted. Dette altså de største finansielle institusjonene som ser risikoen og som nå gjør beslutninger om å endre politikken sin. Dette et kart, og dere skal ikke se på alle her, for det ikke mulig å lese det. Jeg skal komme tilbake til litt detaljer. Dette hva Davos-folket hva de har vært bekymret for. Og hva de bekymret for nå. Dette en sånn tabell som World Economic Forum produserer hvert år fra 2007 her. Så det satt opp, hva det sjefene i denne verden opptatt av som problemer? Og det grønne grønt, og de andre det utfordring på teknologi, det på forhold i økonomien som det blå, mye rundt finanskrisen var det økonomisk fokus, sosiale forhold, sånn som pandemier eller ulikhet og så videre, de røde, og teknologisk trussel, altså på cyber security og sånne ting, fiolette her. Og det dere ser her, det at den blitt grønnere og grønnere hvert år som går. Og i 2020 så var listen over det som sannsynlig vil bli, eller sannsynligvis de største risikofaktorene, alle grønne, og de som kan få størst innvirkning de fleste også blitt grønne. Og denne grønningen av oppfatningen blant verdens ledere et godt bilde på endringen i oppmerksomheten og fokuset på det. Og her bare nærbildet på 2019 og på 2020 på der hvor risken kan være størst. Og her ser dere det vær. Det at vi ikke i stand til å gjøre noe med, altså ikke klare å samle oss om en klimapolitikk, endringer, naturkatastrofer, biodiversitet og human made, altså menneskelagde økologiske katastrofer. Så det er en veldig, veldig endring, og som sagt, det ligger altså øverst oppe til høyre på denne her, og det betyr at det både viktig og at det er stor risiko for det, at det viktig, og det grunnen til at fokuset dreies mot de faktorene. Nå det sånn at det ofte sjefen opptatt av det som var problemet i går, og før pandemien, og dette var da tatt opp før korona kom, så var lokket en internasjonal, det vel infection, altså en pandemi i Europa, så var ikke den som var den største faren, det mest sannsynlige, eller den største kostnaden hvis det skulle gå gærent, men, og jeg tipper at den kommer til å skli oppover, men det likevel et godt bilde på hva folk fokuserer på i arbeidet sitt. Dette bare en måte for meg å prøve å strukturere, når jeg tenker på det, altså
hvem det som har ansvaret, hvem det som kan bidra, og det klart at på toppen så står på en måte folket, folket via politikken. Og dette da økonomisk favoritt, at det politiske systemet, basert på de preferansene folket har, setter målene og bidrar til å sette riktige priser og få gitt signal til de økonomiske aktørene at de skal oppføre seg riktig. Jeg tror Jens Stoltenberg vil kunne starte med den første linjen, vil jeg tro. Og det altså at vi lar økonomien få beskjed om å ta hensyn til de eksterne effektene av det vi driver med. Dette en sånn helt klassisk måte for en økonom å tenke på. Vi kan bidra til en serie teknologiutvikling, men mange økonomer vil jo skjønne at det ikke så enkelt, for vet jo ikke, staten vet jo ikke alltid hva som det riktige å satse på. Men åpenbart så har mye teknologiutvikling skjedd ved statlig bistand og initiering, og det helt åpenbart at stater har ansvar for det. Til nød, direkte regulering, jeg sier til nød, er fordi at de ofte vanskelige og firkanta, og de har ofte ikke intenderte konsekvenser, så vi mye mer i favør av at vi skal ha en fornuftig politikk som gir riktige signaler. Men det klart at det mitt startpunkt. Samtidig så erkjenner jeg at løsningene på problemene kommer i alle fall fra teknologisiden. Hvis vi da ikke skal si at vi skal omtrent tilbake til stenalderen, altså redusere materiell levestandarden vesentlig, så vil teknologi være det som måtte bringe oss fra det ene til det andre. Og her kan selvsagt politikk påvirke. Og det vi ser som helt grunnleggende nå, det at det som skjer av utvikling på teknologisiden, drevet av både politikk og drevet av også det fokuset som jeg kommer tilbake til på nedsiden, på markedene eller fra bedriftssiden, presser nå fram teknologiutvikling i et formidabelt tempo, og som gjør at på et eller annet vis så kan politikk bli mindre viktig fordi teknologien har tatt over. Jeg tror det for tidlig å si at det slaget har vunnet nå, men det har gått faderlig fort på mange områder i løpet av de siste 10 årene. Og så det da det siste som mitt fokus på markedet. Vi kunne satt bedrifter også under her. Men jeg tar det via, jeg kaller dem kapitalister og investorer, fordi at bedrifter, og man kan også ta bedriftsledere, altså bedrifter personer som samarbeider om å løse problemer og for seg da tjene penger. Og det vi ser nå, det som jeg har illustrert til å begynne med, det at investorer som på jakt etter avkastning, og som på jakt etter å redusere risiko for at avkastning kan få, altså de som da styrer kapitalstrømmene, de fokuserer nå på en helt annen måte enn det de gjorde for kun få år tilbake. Altså motivasjonen her er nok både positiv og ikke så negativ, men det nok, altså dette mennesker, vi mennesker i finansmarkedet, sånn som dere vi ikke noen forskjellige, bedriftsledere det, de rike kapitalistene det, og de veldig mange som driver med investeringer, eller tar beslutninger i bedriftene, de vil drive med ting de kan stå ved. Det mange som ikke kan tenke seg, det mange selskaper som jeg ikke personlig kunne tenkt meg vært investert i, fordi at jeg liker ikke det de driver med. Og det at vi har etiske vurderinger av hva som aktverdig virksomhet, og fornuftig virksomhet på lang sikt å drive med, det tror jeg utenkelig at vi ikke skal ha. Sånn som Norges oljefondet tar ut selskaper som driver med barnearbeid, for eksempel, og ikke korrupte, og mange sånne ting. Så vi vet at vi som investorer tar beslutninger som har noe annet enn bare penger i seg. Det sikkert noen som ordentlig rå, som bare tenker på penger alltid, men de egentlig mindretall. Vi humans. Eller jeg satte på her at the Russians love the children too, som Sting sang om. Dere kan gjerne mistenke motivene deres, men det finnes gode sider også ved kalde kapitalistene. Og så ser vi de som da mellommenn her, som banker, meglere, fond og pensjonskasser, som da skal jobbe med andre aktører i økonomien, og fond og pensjonskasser skal da hente inn penger og forvalte penger for deg og meg, og for vanlige folk, og for universiteter og kommuner og hva de måtte ha, så de nødt til å tilpasse seg de ønskene som kundene har. Og da kundene i stor grad folket, representert på ulike vis. Dels så ønsker de at for egen del, altså mellommennene, vi ønsker å kunne stå opprest for det vi gjør vi også. Og uansett om de ikke mente det selv, så må de gjøre det av forretningsmessige årsaker, fordi deres kunder krever at de gjør det. Det selvsagt nå at det mye greenwashing. Det vanskelig tema, vanskelig å beregne en god del ting.
Men jeg tror at vi skal ta institusjonene, investorene på alvor når de, og ta dem på ordet når de sier det. Altså å si at de mener det de sier, veldig mange av dem. Dette en realitet for dem. Dette mot rammen min, og så skal jeg gå mer inn på det som på markedssiden. Jeg har... Jeg tror vi kan si at det grønne skiftet i markedene noe av det viktigste siden .com, ikke noe, finanskrise, som selvfølgelig var en forferdelig periode for hele økonomien og for finansmarkedene. Men som tema i markedene så nok dette største siden .com. Og det egentlig, tror jeg, større også enn disse fangaksjene, altså Facebook, Amazon og Apple og Netflix og Google-aksjene i USA, som har vært et veldig viktig tema. Så du kan si at jeg har konkurrert med det grønne i de siste året, og et par årene, men sånn som hovedtema så nok det grønne skiftet det viktigste. Og som sagt, de vet at de vil bidra, og andre vet at de har ikke noe valg. Det altså, jeg prøvde å få en oversikt over alle initiativ som er tatt, og her sitter det tilhører som kan mye, mye mer om det enn meg. Og Jeanette Bergan fra KLP sitter midt i grøten og kan det mye bedre enn det jeg kan. Men det altså utallige utspill fra FN han har sagt, og nedover via EU, og en rekke privat initiativ, og de kommer stadig vekk. Vi har en sånn TCFD, hva den heter, hvor forkortelsen her. TCFD, som en sånn Task Force for Climate-Related Financial Disclosure, som går veldig mye inn på hvordan selskaper skal rapportere klimarisiko i regnskapene. Jeg nevnte her at forvaltere går ut av fossil. Det har nylig kommet til et utspill fra Partnership for Carbon Accounting and Financials, PCAF. Og sånn, mottoet er at de må få kunnskap, og de må kunne sette tall på det. Og her er det igjen, selv om USA måtte ikke være med på så mye på klima som land, så er også bankene med, og mange, veldig mange bedrifter er med, selv om det kanskje er færre enn en del andre land, i hvert fall på oljesiden. Finansinstitusjoner skjønner at det et problem, og de er med på dette initiativet, og flere slutter seg til. ESG-delen av det er vanskeligere enn klima på en måte, altså i hvert fall S og G kan være vanskeligere enn klima, selv om klima også vanskelig. Det er et ungt, målemetoden unge, det et ungt marked så å si for å finne ut av det, men jeg tror vi på vei. Det store sprik per i dag, men jeg tipper på at de sprikene kommer til å bli mindre i løpet av de neste årene. Som det på alle tingene vi starter opp, så vi usikre og kan ikke nok om det, og vi kommer til å bli bedre. Dette bare bilder på selskaper i USA som kommer med vurdering av klimarisiko, som snart oppe i 70%, selv om det ikke kreves i lovverket i USA. De har ikke vært villige til å gjøre det. Andre land er det litt mer, ja, det er litt, noe er lov og noe er, måtte, er i regnskapsregler som vi har, men de på vei der også. Og vi ser det altså, bare for å slå inn spikeren, at det er langt flere investorer som nå jobber systematisk med ESG-utfordringer. Altså, det skiftet fra 2018, hadde vi tatt med 2017, så var det mye lavere. Nå 73% driver et strukturert arbeide for å forstå hva som skjer og konsekvenser for sine investeringer. Så dette er ikke noe, som sagt, dette er ikke noen hipstere på Grünerløkka som har skjønt at verden skal endres når du sykler frem og tilbake fra der du bor til kaffebaren. Dette er noe helt annet og mye mer dyptleggende. Dette er fra DNB, som bare viser et sånt kart som de har presentert for hva de ser etter og fokuserer på, og det blir stadig flere piler på det kartet. Jeg kan sikkert Jeanette hjelpe meg med å eventuelt rette opp tallene. Det er flere, hva vi kan kalle det, dedikerte ESG-forvaltere. De utgjør kanskje 10-20% av teamene som de har på investeringer. Men realiteten at alle forvalterne må ta inn over seg utfordringene under ESG, og det en del av de tingene de arbeider med. Og dette bare en liten oversikt. Den kollega Petter Heimanrud, han har for øvrig bidratt til veldig mye av det jeg snakker om i dag. Han kunne like gjerne holdt foredraget for øvrig. En kjempeartig fyr. Dette bare et eksempel. Det hentet fra ting som DNB Storebrand og KLP har publisert at de ser på. Og som du ser, de går ned i grøten. Det er ikke på det overflatenivået som jeg nå snakker om. De går langt inn i hva selskapene rapporterer, hva de burde rapportere om, og har en veldig klar policy på å
rapportere og melde og være måte å si fra til selskapene alene sammen med andre hva de forventer at selskapene skal gjøre. Og selvfølgelig NBIM, oljefondet på saken. Dette bare et lite klipp over noen av de paperne de har, expectations document, som altså hva NBIM forventer at selskapene som de investerer skal gjøre, og de har en veldig klar policy på både på klima og på nærliggende forhold, og som måte en del av den strømmen som vi nå ser fra investorsiden, at de presser selskapene kort og godt til å forholde seg til det, i den grad de ikke gjort det selv allerede. Og det som sagt en massiv endring som nå i gang. Og for mange, hvis jeg hadde holdt et foredrag for nordmenn flest, nå vet jeg ikke hva dere ser i oppløsning på skjermen her, for den ikke så god på, og det var småskrift også fra den grafen jeg kopierte inn her. Dette hvordan folk vurderer klimapolitikk litt løselig vist med en internasjonal undersøkelse, og det kan sikkert diskuteres. Men Norge ligger på bunnen her. Nordmenn er mer klimaskeptikere enn det andre land er. Jeg tror på bunnen av lista så ligger vel USA og Saudi-Arabia sammen med oss. Et godt selskap selvfølgelig. Men snart vi kan diskutere metoder her og hvordan det er gjort. Men at vi ligger i tet, det faktisk ikke riktig. Det ikke så rart. Vi har jo sittet med begge bein i oljetønna og ønsker at jernet skal kunne vare evig. Men resten av verden har faktisk kommet lenger enn oss, eller i hvert fall når det gjelder holdninger i mange land har kommet lengre enn der i Norge. Og det gjør også da at norske selskaper som i det røde strekene her, som vi har fått noen tall på å putte inn på klimarapportering, så ligger Norge ligger gjennomgående dårligere an enn det norske selskaper ligger gjennomgående dårligere an enn selskaper ute. Men det skjer altså som sagt også mye i norske selskaper som skjerper seg, og de har jo da begynt å skrive vanvittig mye mer om det i årsrapportene. De har blitt mye større enn før, og veldig mye av den økningen knyttet til omtale av ESG. Og det at man bruker mye tid på omtaler skyldes nok også at det vanskelig å kvantifisere en god del ting og sette tall på det. Og vi har ikke funnet standardene for å gjøre det ordentlig, og da blir det mange ord, og da det selvfølgelig fare for at det blir informasjon drukner alle ordene. Men at de gjør forsøk på det helt åpenbart. Dette et, som sagt, dere ser det graf for nå fra Finansanalytikerforeningen. Og min kollega Petter Hermanrud som har skrevet det for dem, og jeg tok det inn i sin helhet her, bare så det ikke viser at det jeg som har skrevet det min. At de selvsagt urolig for at det blir information overload, og at de får frem de relevante poengene godt nok, at sentral informasjon drukner. Det kan være omtrent som Statoils, at de har rapportert alle tapene i USA, men det er ingen som har vært i stand til å finne ut, heller ikke de som satt i styret. Men det jeg måtte kalle barnesykdommen ved det, det imponerende hva som har skjedd på dette området på veldig kort tid. Og altså det mange undersøkelser, dette fra Ernst & Young, som vil ha informasjonen i årsrapportene som de da får. Og det et veldig fokus, altså Fondsanalytikerforeningen, eller Finansanalytikerforeningen, for de som da jobber i meglerhusene, som i hovedsak, og driver med finansanalyse. Og der har blitt et kjempetema. Altså vi må være med på det, sånn som våre kunder og vi vant til å analysere på et kryss og tvers mellom ting, og da være med på å stille krav til hva selskapene skal gjøre. Dette ganske tempo i det, det kanskje som overrasket meg mest i løpet av de siste årene, hvor fort dette har kommet inn, og hvor seriøst ulike aktører tar det. Men som sagt, på ESG så er det vrient. Dette ratinger fra to ulike byråer som driver med, det mange som gjør det. Og jeg har ikke foretatt en full screening nå av alle, og det kanskje noen av dere som hører på som har gjort. Her er selskapene vurdert av den ene og den andre, og som du ser så det bare en ren haglsky, det omtrent ingen sammenheng mellom hva den ene og annen sier. Så dette viser at det et umodent felt, og at det mye arbeid som må gjøres for å øke presisjonsnivået. Men det iallfall ikke viljen det står på, som vi nå har sett. Og det kom et utspill her for bare noen få dager siden, hvor, dette også fra Financial Times, hvor de sier at de må nå arbeide med å få bedre standarder for rapportering på dette området. Og jeg tror de kommer til å lykkes,
gitt det alle de ressursene som nå settes inn på å få det til. Så skal jeg ta litt hva som skjer på aksjemarkedet, og det en liten fortelling om hva det grønne skiftet her har bidratt til. Vi har, mine kollegaer, ikke jeg som har laget det, mine kollegaer her har laget en indeks av, jeg kalte dem de gode aksjene, som gjør de riktige tingene. Her er sol, det vind, det hydrogen, det avfall, resirkulering, og dere ser selskapsnavnene. Scanship har blitt Bob i mellomtiden, uten jeg glemte å endre det her nå. Og så ser vi hva som har skjedd med aksjekursen på disse selskapene fra 2017 til i dag. Og de har steget altså da nesten 600%. De fikk en knekk under korona selvfølgelig, som alle andre deler av aksjemarkedet fikk, men er nå langt over der det kom fra før korona. Så disse selskapene har vært veldig populære blant investorene, rett eller galt. Syndens aksjer. Og da har vi en samling av selskaper som i eller nær Norge. Vi har kull, vi har tobakk, alkohol, atomvåpen, gambling, porno og forbrukerbanker. Det verste av alt. Nå ikke mindreavkastningen dramatisk, men den har vært klart mindre enn for aksjemarkedet samlet. Og som dere ser selvfølgelig helt annet, den 8% opp da siden 2017. Og det lavere enn før korona. Oslo Børs også litt lavere enn før korona, mens andre er høyere. Men det har vært klart dårlig avkastning på disse aksjene. Og det, den sektoren som har vært aller minst populær, eller mest upopulær, det er energiaksjene. Her bare lagt inn S&P 500, altså de fem blant energiaksjene, og det realiteten olje og gass i USA, blant de 500 største selskapene. Her er aksjekursen nesten halvert siden 2017. Det noen som altså da har gått nesten 7 ganger. Noen halvert. Dette det verste, altså du kunne eid i denne perioden, det har vært fossil olje- og gassaksjer. Og dette altså et monumentalt skifte som påvirker fryktelig mange beslutninger. Og veldig enkelt, når aksjekursen har steget mye, så det veldig enkelt og billig for selskapene å hente kapital i markedet. Da har Nell, et forholdsvis lite hydrogenselskap, eller den verdikjeden, hentet inn, jeg vet ikke hvor mye det nå, et par milliarder i alle fall over børsen, som altså et enormt tilskudd for det selskapet, mens det jo ingen som tenker seg å hente inn, altså det er noen som har klart å hente inn litt andre penger, men det veldig, veldig tungt for selskaper innenfor dette segmentet å hente ny kapital. Nå trenger ikke så mye heller, for de investerer mindre, og eierne vil ha pengene ut, eller putte dem inn, men konsekvensen på aksjekursen ganske hardhent. Kommer jeg formaningen, jeg skal komme tilbake den senere også. Jeg tror ikke at kapitalistene blir så rike som de håper på lang sikt. Til slutt så vil jeg også innenfor dette området her, som alle andre som har blitt veldig populære, bli over- og ferdiginvesteringer. Det kan nok sies at det lenge til å bli overinvesteringer på det grønne, for vi trengs veldig mye kapital uten at jeg skal gå gjennom hva vi tror om det her. Det kan mange døre mye mer også om. Men det skal veldig store investeringer til for å bytte ut en infrastruktur med en annen. Så sånn sett kan det ta lang tid for å bli overinvestering, men at det blir ferdig investering helt åpenbart at det kommer til å bli. Men det at aksjekurset stiger, det har altså da den effekten at de bidrar til så å si, å redde verden. Kapitalen kommer nå dit den skal. Og kapitalistene gjør det faktisk før politikerne har fått ordentlig ut fingeren. Hadde vi vært i stand til å etablere et godt regime for prising av karbon, for eksempel, altså CO2-prising, så hadde det vært mye enklere for kapitalistene å ta sjansen på å gå grønt. Nå gjør de det før prisen på karbon har kommet så høyt opp, CO2-utslippene har kommet så høyt opp, at mange av prosjektene lønnsomme. De gambler på at det politikerne sier kommer til å levere i årene som kommer, og de løper foran og legger pengene på gata, så at de grønne selskapene kan plukke dem opp, før politikerne har levert. Jeg har noe uttak på det kapitalismen fungerer, fordi kapitalister flest ikke forstår hvordan kapitalismen fungerer. Altså, de offrer seg både ned i de økonomiske syklene, men også på det korte bildet, men også på de lange tingene. De som investerte i ny teknologi har aldri blitt så rike som det de trodde, enten det var jernbaner eller skip eller internett for den del, eller nå grønt. Men ikke fortell det til dem, det trenger du ikke. For nå, akkurat nå så trenger vi egentlig penger deres, i hvert fall vil mange av dere mene det. Så la dem holde på å investere,
om de ikke blir rike på det selv, så får I hvert fall samfunnet den kapitaltilgangen til områdene som de trenger. Så jeg satt opp her bare, altså det jo ikke det banalt. Dette det vi aksjeanalytikere er veldig glad I, det PE, det aksjekursen I forhold til inntjeningen I selskapet. Og en sånn normal PE, det kan ligge på en, at det sånn, la oss si en 10 ganger, 15 ganger, kanskje opp I 20 ganger, da det ganske dyrt selskap. Det 10 ganger, 5 ganger, så det ganske billig selskap. Da tjener du mye I forhold til aksjekursen. Og her har vi de grønne kontra de røde, de gode kontra de onde aksjer, syndens aksjer. Og da ser dere her at de grønne aksjene, de prises forferdelig høyt I forhold til inntjeningen. Og mange av dem har ikke inntjening I hele tatt. Og da blir jo selvfølgelig P-en uendelig høy. Den ikke meningsfull. Men de andre også ligger da på veldig mange selskaper her, ligger høyt priset sånn ut fra standardmål. Mens da oljeselskap og de andre syndens aksjer, de ligger på svært lave multipler. Og det det jeg sa til å begynne med. Det ikke noe galt med inntjeningen I mange av disse selskapene nå. Men investorene har fått en forståelse av, og de tror ikke at dette bærekraftig, nær sagt I økonomisk forstand da, for disse selskapene, de kommer til å tape inntjening raskere, og derfor har selskapene fått en lav verdi I forhold til hva de tjener nå I dag. Og dette altså, som jeg skal vise etterpå en mer tall på også, et enorm endring I løpet av da, de siste årene. Og dette et godt bilde på, det jo ikke, altså når du investerer, så investerer du ikke ut fra hva selskapet skal gjøre I dag, og heller ikke I morgen, men du investerer ut fra hva du tror selskapet og forventer at selskapet skal kunne klare I over I morgen, i over I morgen. Markedsaktørene ser fremover, de ser ikke på resultatene som har vært, men på de resultatene de venter å kunne få fremover. Selvsagt usikkerheten stor, og risikoen dermed stor, men de ser på hvor måtte pengene har tatt veien når vi ser hvor det havner hen. Dette et bilde på de grønne aksjene I forhold til Nasdaq, tilbake til hvor vi rebaserer Nasdaq slik den var på toppen da i våren 2000 og I år 2000 og så har vi lagt på de grønne her og som dere ser så har det gått straka vegen om det mange som da trekker parallellen at dette at det en boble det nok norske selskaper spesielle hvis de spesielle de nordiske også noe spesielle det ikke det tilsvarende I USA selv om de sorte aksjene eller de oljeaksjene upopulære så har ikke de grønne blitt like populære sånn så kan nok vi stikke oss litt ut her men på en annen side så det jo amerikanske selskaper som på det grønne som har gått enda mer Tesla for eksempel, som har gått skyrocketing her I løpet av de siste årene og det var en god forvalter I Nordea Robert Ness, jeg mener han, jeg fant ikke referansen, jeg skal prøve å søke han opp I går når jeg lagde dette her, jeg mener han har anslått at dersom Tesla tar 20% av bilmarkedet I verden, så går det helt greit, I dag har det vel omtrent altså, 0,5% av det så her det nok moden for store skuffelser på enkeltselskap, men selve caset kan være riktig. Det samme som var med internetaksjene. Det var en boble, en håpløs boble. Den sprakk, men det ble tilført penger til de selskapene som de siste neste 20 årene endret verden. Og som vi pleier å si, internettet har kommet for å bli. Og det ble skapt, ikke internettet ble ikke skapt, men startskuddet for bruken av det. Ble under IT-bobla som tilførte fryktelig mye penger til selskaper som etterpå bidro til å endre verden. Det underliggende på teknologisiden veldig enkelt at vi altså har hatt dette på sol og kostnader og hvor mye vi installerer av ny kapasitet. Og det så helt banalt. Når vi har produsert mer, flere solceller, så har jeg klart å gjøre det på en billigere måte. Tyskerne var veldig foregangsmenn her og finansierte mye utviklingen og prisene har stupt. Det har ført til at det har blitt konkurransedyktig mot andre måter å produsere på, delvis med offentlige subsidier, men etter hvert så blir det også konkurransedyktig uten, og vi har fått installasjoner som har skutt I været. De kommer sannsynligvis til å stige også mye herfra. Og det vi ser altså at kostnadene faller, og det mange måter å beregne det på, men I mange steder nå, hvor det gode forhold for det, og hvor strømforbruket ikke for variabelt, det noen batteri og lagring her selvfølgelig som utfordrende, så ligger altså sol på lavere kostnader enn alternative måter å fremskaffe det på. Så og da det måtte ikke politikken lenger. Politikken var avgjørende for å få subsidiert produksjon så at den kom I gang.
Men i dag så blir har teknologien gått såpass langt at det blir konkurransedyktig uten subsidier. Det mange forbehold her når vi skal diskutere hva energien når den produseres, variasjoner og så videre, men retningen helt utvilsomt satt. Jeg har ikke kommentert Green Bonds, så jeg skal gjøre det bare veldig kort. Det et veldig interessant fenomen. Bedrifter som mener at de har grønne, grønne nok, kan få en grønn stempel. Cicero for eksempel med på å gi sånne stempler. Det bidrar til at de får finansiert seg markedet til en litt lavere pris enn andre enn vanlige obligasjoner, og en god del selskaper har brukt muligheten. Ikke et megamarked i Norge foreløpig, men det på veien, og det, vi ser på volumene her, de stiger. Jeg skal ta en liten reklampause før jeg skal runde av, og reklampausen den ikke helt irrelevant. Dette et sånn skrytebilde vi pleier å ha med oss fra Sparebank 1 Markets, som også et meglerhus, som med og henter inn penger til selskaper. Her det energiselskaper, og så vi har med oss oljeselskaper her, men dere ser her på navnene på selskapene, ja, så har vi noe gammel energi her, eller noe fossil her, men det alt overveiende på den grønne siden. Mange selskaper, både på kraftforsyning, hydrogen har vært med på, med Nell i flere runder, vi har vært med Scatec Solar, og dere ser listen her, den lang, så det en måte, dette et viktig forretningsområde for oss, så for oss å være opptatt av og forstå hva som skjer, hva selskapene trenger, hva investorene interessert i, ja, det helt nødvendig for oss for å kunne drive butikken vår. Det her vi kjenner pengene våre. Og vi har vært med på mange andre selskaper også innenfor energisegmentet enn det jeg nevnte på den forrige, med ansatte som vi har nå, eller der vi jobbet tidligere. Så vi, vi den største aktøren på dette feltet i norske markedet. Skal jeg si litt mer om olje og gass? For nå reklampausen over. Jeg nevnte her at forvalterne vil ut i bøtter og spann. Jeg nevnte at bankene vil ut, og det har hatt konsekvenser. Her har jeg prøvd å illustrere det på en veldig enkel måte. Jeg tar oljeprisen, det den beige streken på grafen til venstre. Og så tar jeg den blå streken, det hvordan energiselskaper utvikler seg i forhold til det samlede verdensmarkedet for aksjer. Og som dere ser, før 2017 her, så var det en veldig tett sammenheng. Jeg kunne vise den lengre tilbake i tid, og det viser jeg på XY-diagrammet på høyre side. Det det samme tallene som jeg har til venstre. Jeg har bare tatt da på X-aksen her, så oljeprisen, og på Y-aksen oppover, så relative verdsettingen, eller i hvert fall verdien da, og avkastningen for eierne, av å sitte med energi i forhold til å sitte med aksjemarkedet. Og det ser her at oljeprisen en veldig viktig driver for verdien av oljeselskapene. Ikke overraskende at prisen på olje, ja, den påvirker inntjeningen og dermed kursen på oljeselskapene. Men det vi har sett at fra 2017 av cirka, og det var ganske presis når det skjedde, det ser vi på grafen på begge sider av forfølgen her, så var det et massivt skift nedover. Og det betyr altså at for en gitt oljepris, så betaler man mye mindre for oljeselskap i forhold til resten av andre selskaper i denne verden enn det man gjorde før. Dette det enkleste bildet på hvor upopulære oljeaksjene har blitt. Og det skyldes at investoren ikke tror at ja, de tjener penger nå, det bestemmes av oljeprisen i dag. De tror ikke at dette kommer til å vare enten med at de har et bilde at oljeprisen skal ned, eller at at produksjonen skal sluttes av tidligere. For verdien av oljeselskapene ikke hva de produserer i dag, men hva de skal produsere de neste både 10, 20 og 30 årene. Det bestemmer verdsettingen i markedet. Og faktisk nå det siste så har vi tatt et nytt velt ned. Oljeprisen har jo steget etter koronabunnen. Da var ned på $20 fatet, og nå den oppe i 45 cirka. Og oljeaksjene har kommet fra bunnen, så det omtrent priset likt. Men altså fra bunnen så har jo oljeprisen blitt mye, mye høyere. Men oljeskapene har da tapt terreng i forhold til resten av aksjemarkedet. Dette det enkleste bildet på det kalde, i hvert fall om ikke på det grønne skiftet, så i hvert fall på skiftet ut av fossil sett fra investorenes side. Et veldig, synes jeg da, fascinerende bilde på en endring i vurderingen av fremtidsutsiktene for oljeselskapene. Men det betyr også samtidig at oljeselskapene, for de tjener jo penger på vanlig måte, de kan betale mye mer i utbytte enn noen andre kan gjøre. Så vurdert ut fra det så ser oljeselskapene forferdelig billig ut. Det prises på lav PE, og det har en høy utbytteprosent. Hvis du går i banken, så får du null,
og kjøper energiselskap, så får du 7% utbytte av den kursen du har. Men det sier altså, selv om du får 7% utbytte, så vil ikke eierne sitte med det. Fordi de redde for at det kan skje noe med kursene fremover. Kanskje den nå angsten overdrevet ettersom oljeselskapene allerede så upopulære, men det realiteten. Og her det veldig fascinerende ut fra som prising av oljeselskaper i forhold til hva investorene vil. Vi kan dele inn investorene i verden i tre biter til dette formålet. Det de som har bestemt seg for å gå ut av fossil. Det nå 15-16%, det blir snart 20, kanskje enda mer. Så har vi det som vi kaller indeksforvaltere. De sitter med aksjemarkedet, tar ikke standpunkt overhodet. Oljefond der omtrentlig. Bortsett fra det har gått litt ut av olje. Men det indeksforvaltere, de skal bare kjøpe børsindeksene hvor oljeselskapet en del. Og så det alle andre. Per definisjon så skal aksjene fordeles på de tre gruppene. Og dersom det sånn at de som før hadde aksjer, som i dag har blitt ikke oljeaksjer, de som har gått ut av fossil, de aksjene må nå kjøpes. De kjøpes ikke av indeksforvalterne, for de skal ha det samme som før. De må kjøpes av alle andre investorer som egentlig hadde vært godt forsynt med oljeaksjer. De må kjøpe per definisjon de som aksjene som de som har dem, hadde dem i går vil ut av. Og det gjør at vi må presse prisen ned på aksjene for å få de uvillige kjøperne som hadde nok utgangspunktet til å ta over de aksjene. Og gitt at det flere som skal ut av fossil, måtte uavhengig av økonomien i det på sett og vis, de vet at dette ikke fremtiden vi ikke har det, som det også nevnte i introduksjonen her, ja, så vil dette kunne gå lengre i prising, og til slutt altså, oljeskapene kan bli veldig billige. Du finner alltid en kjøper, men at a price, og den prisen må ned, for de må være grovt overvektet oljeaksjer. Husk på det, de investorene som ikke har gått ut av fossil, de får nå en stor overvekt av oljeaksjer i sin portefølje, uten at de bedt om det på sett og vis. Når det gjelder utsiktene, så var det litt av det jeg nevnte i sted på bobletendensen, og dette et veldig enkelt skjema, fordi dere som har vært borte og størt økonomi, så husker dere svinesykelen, Cobweb, Hog Cycles, det var også prisingsinvesteringssykelen. Hvis det av en eller annen grunn høy pris på et marked en gang, så vil alle investere der, og så blir investert for mye, og tilbudet blir for stort, og prisen faller. Prisen for lav eller veldig lav enn på et tidspunkt, som for eksempel på oljeselskaper i dag, så blir det lite investering i ny kapasitet. Du kjøper heller et gammelt selskap som du kan få billig. Du får utbytter ut av det stedet for å investere, og dermed så blir det for lite olje, og så kommer det tilbake i fase 3, hvor pilene snur. Vi får se hvor vi på det grønne. Jeg tror at dette et godt bilde av hvordan kapitalismen fungerer. I dag det de sorte aksjene som upopulære og de grønne populære, og det, jeg tror ikke det vil være sånn til evig tid, men som sagt, ikke si til kapitalistene, det veldig bra at de kommer med penger, og mange av dem har jo offret seg og kastet seg på sverdet uten at det var det de trodde de gjorde når de gjorde det. Men dette sånn dynamikken i kapitalismen, og så det da sånn at vi kan jo mene mye om olje og utsiktene for olje, men det viktig å være klar over at hvis vi ikke investerer i olje, så faller oljeproduksjonen dramatisk. 8-9% per år. Det mer enn før, for at nå har vi mye skiferoljeproduksjon i USA, den blir borte etter 2-3 år når du har investert i et felt. Det nesten så du kan ta det som driftskostnader i stedet for å kalle det investeringer. Men uten investeringer, så stuper oljeproduksjonen, for du tømmer ut de feltene du har. Og samme hvilket grønt skifte vi måtte lage oss et bilde av, så faller oljeproduksjonen uten investeringer mye mer enn det etterspørselen kan tenkes å falle. Og det betyr altså litt enkelt sagt, det trengs store oljeinvesteringer for å hindre stup i produksjonen. Og jeg tror sånn sett at angsten for stranded assets, altså at det blir sittende igjen med kjempeinvesteringer som vi ikke får brukt, overdrevet. Ja, det finnes funn som gjort som helt sikkert kommer liggende, men det ikke de som bygget ut. Jeg tror av de som bygget ut hvor står plattformer eller installasjoner som produseres, så kommer vi til å tømme de feltene før oljealderen over. Og det gjør at jeg ikke så overbevist om at det så massive feilinvesteringer. Det kan være på noe på letesiden på områder som det ikke verdt å hente olje fra. Jeg har for gitt at vi kan hente mye olje billig fra Midtøsten blant annet, hvis det politisk lar seg gjennomføre, eller det stabile nok til å kunne produsere. Og jeg tror at det fokuset på nedskrivninger i oljeselskapene, dels på grunn av lavere oljepris og noen andre vurderinger, litt overdrevet. Aksjemarkedet bryr seg egentlig ikke om nedskrivingene av investeringer som gjort. Det ligger allerede i aksjekursen.
Og det at selskapene annonserer nedskriving, det har ikke så langt påvirket aksjekursen. Det mer en refleks av at utsiktene for olje endret, og at de tar ned verdiene. Men at det underliggende, som at oljealderen har en kortere periode, ja, det påvirker vekstpotensialet for å måtte leve lengden på selskapene. Men det kan være utmerket, det vi kaller det cash cow, som det heter. Det et selskap som ikke trenger investere, som bare kan betale utbytte. Det har over tid vist seg å være veldig gode investeringer for investorene. Og sånn sett kan de kjøpe oljeaksjer i dag, bare vi får dratt opp fossil-exiten enda litt til, så at vi, alle som har solgt seg ut, så kan det bli så billig at du kan tjene gode penger på det som kapitalist. Hvis du har mage til å holde på med sånt. Og jeg bare viser deg sammen nå i en graf, i samme hvordan det går med etterspørselsutviklingen, så er det depletion, altså reduksjon i produksjon i felt vi har, som bestemmer hvor mye vi må produsere. Så selv om vi går til nullvekst eller minus, et million fat om dagen av 100 for eksempel, så vil det fortsatt måtte investeres veldig mye i nye felt. Også i Nordsjøen sannsynligvis. Hvor vi gjør det kan vi selvfølgelig diskutere, men det trengs altså betydelige investeringer. Og hvis oljeprisen er for lav, og på $20 fatet som har vært for lav, på 40-45 er det kanskje tilstrekkelig til å få nok investeringer, kanskje ligger den likvekstprisen litt høyere. Og det betyr at selskapene er nødt til å tjene penger på de gamle investeringene for å få investert nok i ny oljeproduksjon som verden fortsatt, nær sagt, da dessverre trenger. Vi klarer ikke å gjennomføre, altså selv en pandemi er ikke så stor, hvis jeg i hvert fall tar 2020 rett, det er ikke så stor at det motsvares av det naturlige produksjonsfallet hadde vi holdt på med i en stund. Så akkurat nå så er oljemarkedet i litt sånn ubalanse, men vi ser at produksjonen er kuttet veldig hardt ned, og vi ser at verdensøkonomien er på full fart tilbake på varesiden globalt, så er nå gapet omtrent lukket. Et globalt detaljhandel er nå omtrent tilbake der den var i februar. I de fleste landene er vareforbruket høyere enn det var før pandemien. Også Norge ligger selvfølgelig skyhøyt over der vi kom fra. Tjenester og fly for eksempel ligger under, men oljeforbruket er på full fart tilbake igjen i takt med at økonomien bedres. Og det er for seg sånn sett godt nytt, selv om kanskje ikke alle dere liker det, konsekvensen for oljeproduksjon. Hva svarer så oljeselskapene og leverandørindustrien? Ja, altså, det er store forskjeller mellom selskapene. Jeg har ikke satt opp noen full oversikt, dere skjønte det ville ta med alt for mye arbeid å få den oversikten. Men BP er interessant, at de vil kutte produksjon med 40% innen 2030. Og når de annonserte så steg aksjekursen. Statoil heter ikke Equinor lenger, det heter Equinor. Og de vrir seg stadig, eller gradvis mot fornybar. Kanskje ikke så aggressivt, i hvert fall ikke oljeproduksjon ned, som det BP har annonsert. Men de tar jo voldsomt tak på havvind. De eier i Scatec, altså solselskapet. Problemet for Statoil kan være enkelt være at oljeselskaper er upopulære. Det er dyrt for dem å skaffe seg penger i lånemarkedet og på aksjemarkedet. Aksjekursen er lav. Hvis det hadde vært et grønt selskap, så hadde du fått kastet pengene etter seg fra investorer som trenger og ønsker å investere grønt. Og du stiller egentlig med et stort konkurransehandicap hvis du skal skaffe penger på oljeprising, oljeselskapsprising, og så skal bruke det på grønne investeringer. Og sånn sett virker forslaget om å skille det ut logisk, men det kan være mange andre grunner til at Statoil ønsker å ha det i samme bedrift, og det kan bruke mange dyktige folk som de ønsker å gå frem og tilbake, så jeg skal ikke blande meg bort i den diskusjonen, men finansielt sett så er det utfordrende. Hva som skjedde på leverandørindustrien gjennom 19 var helt absurd, og det har fått en konsekvens også i år, med at Aker Solutions føder to barn, Aker Offshore Wind og Aker Carbon Capture. Offshore Wind hadde vi på morgenmøte i dag, og Capture hadde vi på morgenmøte her i huset på onsdag. Meglerne er dødsinteressert å lære om det, fordi kundene er interessert. Og det skiftet som kom i 2019, tror jeg var veldig, det er sin første halvår, det var at leverandørselskapene fikk plutselig, når de møter jo sine investorer kontinuerlig, og plutselig så kom alle investorene og sa, hva gjør du med din eksponering mot olje og gass? Og de ble tatt litt sånn på senga, for de hadde jo sett dem, ikke tenkt så mye på det alle sammen. Og i løpet av måneder så kommer forslagene om at, og de skjønner at de må endre adferd, fordi eierne deres krever det, og fordi det er der pengene renner. Hvis ikke de er i stand til å omstille seg, så vil ikke eierne være med på å finansiere deres drift videre. Veldig fascinerende. Og det henger sammen med det jeg startet med, at fokuset blant folket, og investorene er en del av folket, er endret, og mekanismen er veldig åpenbare gjennom kapitalmarkedet.
Om da oljeselskap og gamle leverandører, oljeleverandører blir vinnere, det vet jeg ikke. Jeg synes de skal få lov til å prøve seg. Nå tror jeg tiden min har gått ut her. Jeg tenkte å si litt om norsk oljesektor. Jeg skal bare si at det var på vei ned, oljeinvesteringen var på vei ned før korona. Oljeprisen, og under korona så så det noe svartere ut, så fikk vi oljeprisen opp tilbake til 45 dollar, og så har vi da vedtatt store endringer i beskatningen av oljeselskapene, som man kan diskutere mye rundt, om dette var for å fremskynde de grønne skiftet, eller om det var for å hjelpe oss med koronaproblemer. Jeg tror ikke det er mange som i hvert fall er usikre på den begrunnelsen og den måten å gjøre det på. Nå tror jeg ser Anne står og har reist her, så nå skal jeg runde av. Jeg skal bare ta en helt til slutt. Du har et par minutter til. Ja, greit det. Jeg skal ta tre ord om norsk oljeavhengighet. Jeg kan ta en graf tilbake hvis jeg har to minutter. Oljeinvesteringen er kraftig redusert. Fra toppen i 13 ned til 17 og kom tilbake, er på vei ned igjen. Alle anslag som vi har for ulike kanter og for selskapene selv indikerer det. Det som er gode her, det er at dette viser investeringene i Nordsjøen som andel av norsk økonomi, pluss hva de kjøper for å drifte sokkelen og hva de betaler lønninger til de som jobber der. Oljeavhengigheten har blitt dramatisk redusert fra 2013 til i dag. Riktig nok hadde vi en liten økning i form av at vi leverer mer til Nordsjøen gjennom 18 og 19, men vi nå er på vei ned igjen, og vi ligger nå snart på man kaller den laveste oljeavhengigheten sett fra leverandørsiden mot økonomien. Og det er da det første punktet mitt på neste graf her. Etterspørselen på oljesektoren er allerede godt redusert. Den kommer nok til å gå ned over de neste 10 årene. Jeg tror det er helt håndterbart for norsk økonomi og for norske selskaper. Det andre punktet om norsk oljeavhengighet er fryktelig viktig å ha med. Staten bruker ikke oljeinntekter. Den bruker avkastningen av et fond vi har spart til fordi vi ikke har brukt oljeinntekter. Og det betyr veldig enkelt at selv uten en fersk ny oljekrone inn på fondet, så, og fondet ikke stiger hvis ikke da Tangen kan trylle fram et stort fond, det tror jeg kan få til, det er ikke det han skal gjøre i alle fall. Selv uten en ny krone på fondet, så kan vi bruke like mye penger fra fondet som før. Vi kan ikke øke pengebruken, men det er jo ved at fondet stiger, men det er jo ingen andre land heller som har et oljefond som stiger, som skal finansiere de offentlige utgiftene. Da må vi så for å finansiere offentlig utgiftsvekst med økte skatteinntekter som alle andre i denne verden gjør. Og så har vi flaks. Vi har spart pengene og vi kan dekke det første 20% av de offentlige utgiftene uten å betale skatt. Det må alle andre gjøre. Det tredje punktet om norsk oljeavhengighet er at fastlandet vil ikke gå i minus uten oljeinntekter. Fastlandet eksporterer mindre til utlandet enn det vi skal gjøre for å finansiere importen. Men tar vi med at fastlandet eksporterer mye til oljesektoren, og det jeg viste her i sted, så er regnestykket et helt annet. Selvsagt må de leveransene over tid snuse rundt, konkurrere mot import eller eksportere, og kanskje lønnsomheten blir noe lavere enn det vi har vært vant med enn å selge til oljesektoren. Men dette er høyst håndterbart for norske bedrifter å klare over noen 10 år. Og dessuten så mottar vi da evigværende inntekter på oljefondet, som er det forrige punktet. Norsk oljeavhengighet er overdrevet, for å si det veldig enkelt. Vi har fantastisk glede av det, økonomisk, vi har bygd opp fondet, men vi skal kunne klare oss uten at det er en drivkraft i økonomien vår fremover. Så proof of my pudding. Hvis du trenger hjelp til bærekraftstrategien, så kan du gå på dette selskapet eller på mange andre som kan tilby deg all den hjelp du trenger for å bli flinkere på alle de tingene du lurer på. Og hvis du lurer på om finansfolka henger med, og du tror at de ikke henger med, så kan du gi dem tips om at de må bli med på fordypningsstudium i bærekraftig finans, arrangert av finansanalytikerne og Handelshøyskolen. Det grønne skiftet har kommet også til den blå skolen i Bergen. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Harald Magnus Andresen. Vi kunne jo ha hørt på deg mye lengre, og vi kunne jo rett og slett ha brukt en halvtime på å stille deg spørsmål. Der er kommet mange av de. Du kan svare på noen av de i chatten, men jeg har et par til deg. Bare et poeng til det siste du sa om oljeavhengighet. De siste tallene som jeg så fra SSB viser at 139 000 stillinger i Norge, eller årsverk i Norge, er per i dag knyttet til oljenæringen, enten offshore eller leverandørindustri, hotell, restaurant og tilliggende herligheter. Da. Hvis man ser på en måte at mye av dette skal erstattes av andre arbeidsplasser, da, og du tar 139 000 arbeidsplasser og deler på 20 år, så er det altså kun 7000 arbeidsplasser man da skal erstatte i løpet av et år. Mens man da får et inntrykk av at dette er jo
en katastrofe man står overfor. Hva tenker du om det? Ja, men tror du har tatt tallet innmari bra? Jeg burde brukt det samme tallet som du gjorde nå. Det er klart at å si det til en verftsarbeider som blir ledig, det føles ikke enkelt. Omstillinger i økonomien er vanskelig fordi som det angår. Men når vi ser på hva økonomien vår og alle andres er gjennom kontinuerlige endringer fra år til år, så de endringene som kreves for å over på sikt da, over la oss si 20-30 år, et eller annet tall, avvikle den delen av næringslivet som server norsk oljesektor, ja, så vil de endringene være bagatellmessige, og det høres fælt ut. Jeg ble beskyldt da, for å ha bedervet menneskesyn når jeg foreslo at vi skulle ta bort 1200 arbeidsplasser på taxfree, unødvendig taxfree import til Norge, eller salg da, av taxfree-varer på flyplassen i Norge. Og da hadde jeg et menneskesyn som jeg ble, altså, av de som da drev den butikken, et bedervet menneskesyn. Så vi skal være forsiktige når vi omtaler folks arbeidsplasser, det skjønner jeg. Men dette er noe som går over lang tid. Det vi ikke tåler bra, det hvis vi skulle få en ny nedtur som vi hadde fra 2013-2014 da, 2014 til 2017, den nedturen var ganske hardhendt, og da ble jo ledigheten i Stavanger høy, og boligprisene falt der, og det var ganske hardhendt. Men vi skal jo ikke ha sånne nedturer hele tiden. Vi har gjort det noe mye av avviklingen allerede når vi ser i forhold til økonomien vår, og resten tror jeg kommer til å gå i mye mindre krappe sykler, og betyr relativt sett mindre for økonomien enn den nedturen vi var igjennom, som vi kalte oljekrisa, og som landet overlevde helt greit. Takk for det. Bare et spørsmål som kommet fra mer enn de 400 som hører på her nå. Kan du gi oss et eksempel på grønn virksomhet som ikke på en eller annen måte har mottatt subsidier? Ja, jeg så det spørsmålet. Jeg faktisk litt usikker hva jeg skal svare. Ja, det enkleste jo norsk vannkraft, som den største grønne sektoren vi har. Den har ikke mottatt subsidier, den skattlegges hardere. Men på det nye, så det jo riktig at dette, som det vært mange teknologiske gjennombrudd, så har det vært statlig initiativ og støtteordninger som har bidratt. Men det bygges nå, så vidt jeg vet, så bygges det sol, og dette kan Jonas Meyer, min kollega som jo analyserer kjempegod analytiker på fornybar, skulle vært her nå. Han kunne svart på det, men det er jo det foretas nå mye investeringer i, særlig på solsiden, som ikke er avhengig av statlige subsidier, fordi de matcher, altså det er selvfølgelig ikke Norge, men det matcher kostnadene ved å frembringe strøm på annet vis. Men at det i en oppstartfase vil være det, det er helt åpenbart, men vi ser hvor fort kostnadene har falt, og vi er ikke kommet til bunnen enda, så dette, sånn sett kan du si at politikerne satte i gang, dytter i gang, og så begynner toget begynner å rulle på egen hånd, og nå er det kanskje ikke så avhengig av politikk lenger som det har vært. Eller det er ikke så avhengig av politikk lenger som det har vært. Men det hadde gått mye bedre dersom politikerne hadde satt opp prisen på karbon raskere, selvsagt. Der er nok mange enige med det, men et spørsmål rundt dette med, der er funnet mye olje på norsk sokkel som enda ikke er bygd ut. Så om man stopper letingen, så vil man allikevel ha mange prosjekter i veldig mange år fremover som vil rulle og gått. Hvis du ser på den oljeskattepakka, eller subsidiepakka som mange kaller det, som ble vedtatt rett før Stortinget tok sommerferie, hvordan kan man se eller vurdere den i lys av alt det andre du har sagt her nå, i lys av lønnsomhet og så videre? Er det en risiko Stortinget her har tatt på? Ja, rett og slett på vegne av sin bil. Ja, altså, du kan si at det Stortinget har gjort, og som da doblet skatteletten i forhold til regjeringens opprinnelige forslag, det gjør jo at det blir lønnsomt å produsere olje til en langt lavere pris, altså for selskapene til en langt lavere pris enn det var før skatteendringen. Og jeg er ikke ekspert på det oljeskattesystemet, men alt jeg har lest om det tilsier at det er realiteten nå at det innebærer et betydelig subsidium, er jeg veldig usikker på om de som har vet at det egentlig skjønte hva de gjorde. Og det kan selvsagt føre til at en del prosjekter blir igangsatt som kan vise seg for dårlig samfunnsøkonomisk verdi for Norge. På den andre siden så er selskapene ganske forsiktige med å investere. De har ikke riktig nok av Statoil en verdsetting av sine eiendeler til en trolig for høy oljepris, sånn som burde ha skrevet det ned. Men de bruker ikke den prisen når du tar beslutninger om nye felt som skal bygges ut.
og jeg ikke sikker på hvor mye de kommer til å senke, senke avkastningskravet, eller senke krav, oljepriskravet for å få til investeringene. Og jeg, hvis jeg hadde vært i oljeselskapet, så hadde jeg vært ganske bekymret for, eller i hvert fall lagt til grunn, at dette kan komme til å bli reversert, for det var for godt å være sant. Du får bare bli med oss og høre litt på Harald Magnus Andreassen, for vi skal snakke litt med Jeanette Bergan. Du jo da leder for ansvarlige investeringer i KLP, og dere var tidlig ute med å ekskludere for eksempel kullaksjer. Og hvilke vurderinger legger dere til grunn når dere da delvis velger bort det fossile? Ja, det riktig. Vi tok en avgjørelse for veldig, eller nå etter hvert ganske mange år siden, i 2014, om å trekke oss helt ut av, eller trekke oss ut av kull. Og det var en, på det tidspunktet, en ganske sånn krevende beslutning. Og vi gjorde grundige vurderinger, og vi ble jo egentlig utfordret den gangen på å trekke oss helt ut av fossilt, men konkluderte med at det ble for stor finansiell risiko, og valgte å falle ned på å trekke oss ut av kull. Og den gangen så vi jo veldig til de målene verden har satt seg, ja, klimamålene og Parisavtalen, og bestemte oss for at vi skulle bidra til at verden når de målene, og tok det som en beslutning for fremtiden og for klima, og i utgangspunktet ikke en finansiell beslutning. Men det vi sa var at, men dersom vi tror på dette, og vi tror at det kan komme reguleringer, så tror vi jo ikke at det er en dum finansiell vurdering heller. Så det var på en måte en beslutning som var mer i henhold til det etiske og de vurderingene, men samtidig vi trodde også at det finansielt kunne være smart. Men man har jo alltid hørt at det er kun finansielle vurderinger som ligger til grunn, eller i det store og det hele. Men nå sa jo Andreassen dette med at en del vurderinger går rett og slett på dette. Jeg liker ikke det de driver på med. Mm. Og man har jo lært i alle år at kapitalismen ikke fungerer sånn, men hva din kommentar til det? Nei, og det jo, KLP er jo i all hovedsak en passiv investor, som Harald også var inne på. Og det betyr at vi i utgangspunktet investerer i alle selskaper. Vi har investert i 7000 selskaper i 50 land. Men samtidig så har vi strenge retningslinjer for investeringene, og vi utelukker kull, og vi har jo også fond som går lenger og utelukker alt fossilt. Og KLP tok jo også en beslutning for et par år siden om å trekke oss ut av alkohol og pengespill og andre områder. Og det er en beslutning som nettopp har et sånt grunnlag, der vi legger vurderingen på at vi tror at pengene kan bidra til mer bærekraft og mer positive ting hvis de investeres i andre bransjer. Og vi ønsker bare ikke å tjene penger på avhengighetsskapende bransjer, og fordi de treffer sårbare grupper og kanskje barn på en uforholdsmessig måte, som ikke har muligheten til å bestemme på en måte hvordan pensjon eller kapital skal investeres. Så det er nok en vridning der også blant en del kapitalister og finansmarked, der man ser at pengene i større grad enn før går til å gjøre noe bra. Og det henger nok litt sammen også at det er et generasjonsskifte også der ute. Vi ser at mange av de mer velstående unge mennesker som skal nå investere kapital, de er mye mer opptatt av hva de investerer. Vi ser det også blant unge arbeidstakere at de er opptatt av hva de jobber med. De er opptatt av at arbeidsplassen dem skal ha et formål og bidra til noe bra i verden. Så jeg tenker det er en veldig positiv trend vi ser. Og det er bra at den også kommer til kapitalmarkedene. Men som Harald Magnus Andreassen sa, så er det jo sånn at en del av de grønne aksjene, de er priset veldig høyt i forhold til på en måte hva inntjeningen er nå. Hva er det dere, eller hva slags vurderinger legger dere til grunn når dere investerer mer og mer i det dere kaller for ansvarlige investeringer? Ja, altså det er jo som Harald Magnus var inne på, et stort behov for investeringer i den omstillingen verden står overfor. Vi må få ned utslippene. Vi må få orden på natur,
på en måte den store naturkatastrofen vi egentlig står i, både på klima, men også på naturmangfold. Og det er mange utfordringer i mange land knyttet til at vi rett og slett har drevet en rovdrift. Og det tror jeg er kapitalismens bakside, den rovdriften. Og jeg som har jobbet med dette temaet i mange år, jeg har vært rundt og sett en del ting i mange deler av verden. Og det er åpenbart at det er en bakside til den kapitalismen vi har sett, som ikke er spesielt hyggelig. Og det å prøve å få litt orden på det, og sørge for at vi får økonomisk vekst og en bærekraftig levestandard i mange flere land enn bare Norge og Europa, det er utrolig viktig. Og da må vi nok regne med at det koster også å løfte dette frem. Så når vi gjør disse vurderingene rundt å investere mer i fornybar energi og den omstillingen, så er det jo fordi at hvis politikerne og hvis verden skal den retningen, så kommer det til å trenges store investeringer. Og jeg vil bare trekke frem en ting som er utrolig viktig og som viktig driver, som kommer til også å fortsette dette på en måte løpet, det er jo at dette kommer nå på full fart inn i reguleringene. EU er veldig opptatt av dette, og de kommer til å sette krav til hva som kan være å definere som bærekraftig grønn økonomisk aktivitet. Og det vil være lovkrav som selskaper, investorer, må forholde seg til. Og vi må som pensjonsleverandør eller forvalter av penger som skal kalles ansvarlige eller grønne eller bærekraftige. Vi må fortelle hvor stor andel av de investeringene som er i henhold til EU sine krav. Så det er en trend som kommer til å fortsette. Si, Finans Norge hadde jo egentlig en frokost forrige uke som handlet om klimarisiko og også EUs taksonomi blant annet. Den kommer til å legge ut på nettsida vår klimarisiko.org. Jeg har fått lov av Finans Norge til å gjøre det. Anbefaler den for de av dere som jobber med finans som ikke har fått den med dere. Så er det til deg, Terje Erikstad. Du er jo da finansredaktør i Dagens Næringsliv, og der har du jobbet i flere tiår, du også. Og det betyr at du har fulgt markedene opp, og du har fulgt markedene ned gjennom kriser. Jeg kunne godt tenke meg din kommentar på hva du tenker eller analyserer rundt denne trenden på jakten på grønne investeringer. Hva er dette uttrykk for? Veldig god presentasjon fra Harald Magnus og interessant fra Jeanette. Jeg tenker at dette vi ser nå er egentlig summen av fem forskjellige ting. Det første er egentlig forståelse av risiko. Norges Bank har nettopp publisert en omfattende bok om oljefondets jobbing med det å være en ansvarlig investor. Og hvor oljefondet jo har ett mål, det er finansiell avkastning for fremtidige generasjoner. Og så er det å forstå hva slags risiko er det som kan på en måte ødelegge den avkastningen for fremtidige generasjoner. Og da er klima, forståelsen av hvordan klimaendringene påvirker den risikoen, er jo bare blitt sterkere og sterkere. Og der har jo oljefondet ledet an. Og KLP er også en sånn investor som bidrar til at forståelsen i finansmarkedene for den risikoen som ligger i klima og den finansielle betydningen, den er bare blitt sterkere. Så forstår jo investorene at oljeselskapene skal jo dø. På et eller annet tidspunkt så er det stopp. Og når det ikke er vekst, det betyr at det per definisjon er ikke noe vekst fremover. Og er det noe investorene liker, så er det vekst. De vil ha aksjer, eie aksjer i selskaper som har fremtidig vekst. Ergo så er ikke oljesektoren noe interessant sektor å bygge på. Og forskning viser jo at oljeselskaper som sitter med store ressurser, altså som ennå ikke er blitt reserver som kan produseres, de straffes mer enn selskaper som har mest reserver som kan produseres her og nå, og som man kan tjene penger på. Det er det andre. Og det tredje er jo at det er en ekstrem politisk risiko knyttet til oljesektoren. For det første så vi det under covid-19 nå,
hvordan Saudi-Arabia satte i gang en priskrig som holdt på å knekke det globale oljemarkedet. Vi fikk jo faktisk negative oljepriser i USA. Hvis Russland, Saudi-Arabia og andre setter i gang ting, så kan oljeprisen endre seg dramatisk. Det er en ubehagelig risiko for investorer. Pluss at det KLP nevnte nå, altså her kommer det grønne reguleringer som gjør at oljeselskaper blir mindre interessante. Og så det fjerde, som jeg synes er veldig interessant, er at revisorer og konsulenter jo nå er begynt å bli klimaaktivister. Ikke sant? Når BP sier at selskapet skal følge klimamålene, så begynner revisorer å spørre, ja, men hva betyr det for dere som selskap? Hvilke oljepriser kan dere legge til grunn, og så videre? Når McKinsey bruker hele liksom, kvartalstidsskriftet sitt på klimarisiko, så er det på en måte risiko, altså de seriøse selskapene må forholde seg til den risikoen på en helt annen måte enn tidligere. Og det siste jeg vil dra frem er at, og som også NBIM er veldig opptatt av, er at nå må det bli, gå fra ord til tall. Altså finansmarkedene liker tall. Nå må vi klare å tallfeste denne risikoen som ligger i klimaendringene og hvordan selskapene er eksponert mot det. Og det er bare, vi er i starten der, og det kommer til å være mye mer informasjon tilgjengelig for investorene om hvilke selskaper som faktisk er grønne og hvilke som er svarte. Og så er det jo sånn, Erikstad, at staten Norge er jo en veldig stor kapitalist, men man kan vel kanskje si at staten ikke alltid oppfører seg som en stor kapitalist, og at eksempelvis eierskap i Equinor nærmest fremstår som om det skulle være eierløse penger. Det trenger du ikke kommentere, men hvilke konsekvenser tenker du at den trenden vi har fått presentert her i dag bør få for staten som eier, og hvordan, ja, hvor skal politikerne hente den kunnskapen de trenger for å gjøre de riktige beslutningene her? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Jeg hørte Espen Barth Eide, som jo er energipolitisk talsperson for Arbeiderpartiet. Han deltok på en sånn frokostmøte som DN hadde, og hvor han drøftet sånn veldig åpent om, vil det være lurt å dele opp Equinor i en grønn del og en oljedel? Ikke sant? Equinor har jo definert seg selv om fra å være et olje- og gasselskap til å være et bredt energiselskap. Og den nye konsernsjefen som skal tiltre i november har jo fått et klart mandat fra styret sitt om å legge en strategi som gjør at selskapet kan være en del av det grønne skiftet. Så Equinor ser jo for seg at de skal forvandle seg, ledelsen der skal forvandle selskapet, men holde på både med det svarte og det grønne samtidig. Mens en politiker som kanskje blir den nye energiministeren, drøfter om dette skal være i ett og samme selskap. Konklusjonen hans var jo at enn så lenge skal Equinor være et selskap som både skal drive med fornybar virksomhet og oljevirksomhet. Men det er jo to helt forskjellige bransjer. Og det er jo det Aker og Kjell Inge Røkke tok konsekvensen av når de da skiller ut vind og karbonfangst da, i to selvstendige selskaper. Bare kort før vi går videre til politikeren fra Stortinget som vi har med oss, Egil Knutsen. Men til deg, Erikstad. Dette med boble, du husker jo dotcom-boblen. Og her ser vi altså på grafene at grønne aksjer er priset kanskje uforholdsmessig høyt. Står man foran en boblesprekk her? Jeg har nettopp skrevet en kommentar om Tesla, som ikke, der hvor investorene ikke består pizza-testen. Altså, hvis du har en pizza og deler den opp i 8 stykker fremfor 4, så blir ikke den pizzaen mer verdt. Men det vi så da Tesla delte en aksje opp i 5 nye, så steg plutselig selskapet over 11% i verdi.
det er egentlig helt vanvittig. Altså det er ikke noe tvil om at, at det er irrasjonell oppførsel blant investorene. Men det, det er som Harald Magnus sier da, at det fine med det er jo at da får disse selskapene som driver med grønn omstilling billig kapital. Og dette betyr jo at nå har jo Tesla varslet at det skal hente inn 5 milliarder dollar ved å selge flere aksjer, og da får de mer penger til å bygge nye fabrikker, og da pusher jo omstillingen til, til elektriske biler da. Så det, har jo en, det er en boble, men det har en positiv side. Vi skal gå over til Egil Knudsen. Du sitter jo på Stortinget for Arbeiderpartiet på Vestland, og der sitter du i finanskomiteen. Og hvordan følges og vurderes denne grønne trenden i finanskomiteen? Ja, hvis du mener i finansmarkedene, Anne, som jeg regner med du gjør, så, så følges det jo ganske tett fra vår side hvertfall, fordi det er jo liten tvil om at staten Norge og norsk økonomi også er utsatt for en ganske sånn kraftig klimarisiko. Vi har et oljefond på 10 000 milliarder som er utsatt for klimarisiko. Vi har et eierskap i Equinor på 70%. Vi har 1000 milliarder i direkte eierskap i andre selskaper. Vi har investeringer på sokkelen, vi har ressursene som ligger i sokkelen, og så har vi disse hundretusenvis av arbeidsplassene i oljesektoren. Så at norsk økonomi er utsatt for stor klimarisiko er det liten tvil om. Og det som skjer på finansmarkedene bør jo gjøre at vi følger nøye med på de statlige eide selskapene også. De 1000 milliardene vi eier direkte i selskaper, som Hydro, Telenor, Equinor og andre, der mener vi at staten må bli en mer aktiv eier for å forstå denne klimarisikoen, og for at selskapene skal ta til seg denne klimarisikoen. Frem til nå, de siste 10 årene, så har staten blitt en veldig passiv eier, og det tror vi at ikke passer helt i den tiden vi er inne i. Vi ser det på de private investorene som KLP og andre som er inne i de samme selskapene. De har en mye mer aktiv holdning til bærekraft og klima og klimarisiko, og det ønsker vi at staten også skal ta i tiden fremover, og det tror vi er helt nødvendig. Men så har jo gjennomgangstonen da vært at politikerne må holde mer enn en armlengdes avstand, ja, milevis egentlig, til sine eierandeler i det private. Så spørsmålet er, hvordan kan dere gjøre dette aktive eierskapet spiselig i det hele tatt for markedet? Ja, altså, vi skal ikke gjøre det på gamle måten, hvor olje- og energiministeren eller industriministeren satt på kontoret sitt og ringte til statsdirektøren og sa hva som skulle skje. Vi skal ikke gjøre det var betryggende. Vi skal gjøre det på en ordentlig måte gjennom generalforsamling, og på samme måte som de andre private eierne sine. Men jeg føler jo at vi står litt ved et veiskille, særlig med eierskapet vårt i Equinor. Det blir debattert nå. Noen foreslår å selge seg ned. Arbeiderpartiet ønsker ikke det. Vi ønsker å fortsette eierskapet, men innta en mer aktiv holdning. Men de neste 5 til 10 årene kommer jo til å avgjøre hva vei det går. Fordi at klarer selskapet i samarbeid med sine eier å omstille seg til å ta en stadig større fornybarandel, da vil jo investorene se at det er en fremtid i selskapet, og at dette som både selskapet og som med politikere hevder da, at det kan være en fordel at et stort energiselskap som har lang erfaring med olje og gass driver med fornybar, det må de jo da vise i praksis. Hvis det ikke skjer, så tror jeg vi får helt andre diskusjoner. Det er interessant å følge med på. Det blir sikkert også interessant å sitte i finanskomiteen fremover med tanke på dette. Men et spørsmål. Harald Magnus Andreassen nevnte at man trenger mer olje og gass, og trenger å produsere dette og investere i leiting fremover. Kan det finnes en annen historie også som man må vurdere parallelt, nemlig dette at når klimaendringene blir såpass tydelige og katastrofale, at man på en måte da får enda mer fart på omstillingen? Sånn som for eksempel Martin Skanke og flere har snakket om når de har diskutert klimarisiko. Ja, det er jo absolutt et scenario også. Vi har jo sett det med koronapandemien nå, at på det meste så sank vel oljeetterspørselen med 20%, og så er den ned ca. 10%.
nå, så vi får sånne kraftige fall i oljeetterspørselen, og vi vet jo ikke hva fremtiden bringer. Det kan jo komme nye sjokk i oljeetterspørselen, og det er jo på en måte bra for klimaet og for utslippene våre, men det er jo også et stort faremoment da, for norsk økonomi. For jeg mener nå at norsk økonomi er veldig oljeavhengig. Hvis vi ser alle tingene oppå hverandre med eierskap, med skatteinngang, med oljefondet og så videre, så det vil være store sjokk til norsk økonomi, og det er derfor det er så viktig at vi de neste årene får virkelig fart på den omstillingen. Og der må jeg jo si da til slutt at nå hadde vi jo diskusjoner om oljeskattepakke før sommeren, og det var jo ikke oljeselskapene som ivret mest for den, det var jo leverandørindustrien. Og jeg må si at jeg er litt skuffet over at leverandørindustrien ikke er mer omstilt enn den er. Den er fortsatt med ekstrem overvekt på olje, og det er jo forståelig, for det der etterspørselen har vært, men det er utrolig viktig at vi i årene som kommer klarer å få en omstilt leverandørindustri langs kysten, for hvis vi skal ha en leverandørindustri overhodet, fordi at investeringene innen olje er kraftig på vei nedover, som Harald Marius Andreassen var inne på, så skal vi ha disse svært lønnsomme arbeidsplassene, så må man begynne å rette seg mot andre markeder enn i dag. Terje Erikstad, bare til deg. Det kommer jo de av oss som er på Twitter, vi får jo hver dag inn veldig mange meldinger om at klimaendringene går fortere enn man hadde, eller enn vi har blitt forespeilet for bare 10 år siden. For eksempel i går, Grønland tappte 532 milliarder tonn med is i fjor. Permafrosten i det norske høyfjellet tiner. Det går på klimaendringene. Men så går det også på dette med omstillingsrisiko. Ørsted og Danmark satser stort på havvind og grønn hydrogen, mens Norge henger da etter og kvitterer med å heller gi en stor subsidiepakke til oljenæringen. Hvordan kan alle de forholdene her påvirke politiske beslutninger fremover, tenker du? Jeg tenker jo at det som var virkelig deprimerende med hele den debatten som handlet om rammebetingelsene for oljenæringen, var at det var en slags logikk om at først skulle vi gi skattelette sånn at oljeselskapene skulle investere mer i å lete etter olje og gass. Og deretter skulle de bli grønne, de som jobbet med denne svarte økonomien eller svarte energien. Den logikken synes jeg var helt merkelig. Du får ikke en verftsarbeider som bygger en oljeplattform, er ikke grønn. Da må den verftsarbeideren heller bygge havvind. Og det synes jeg var en veldig sånn, vi skulle gå omveien rundt svart energi for å bli grønn. Og det, den type politisk, altså jeg oppfattet egentlig at dette var oljelobbyen som klarte å overvise politikerne til å gjøre noe helt egentlig unødvendig og dumt i en sånn panisk situasjon da. Så jeg håper jo at man tenker litt mer langsiktig og får til en teknologiutvikling som Harald Magnus snakket om, som er helt nødvendig da, for å få ned kostnadene, også ved havvind og karbonfangst. Så begge deler er helt nødvendig for at vi skal klare å nå målene i Parisavtalen, eller i hvert fall være i nærheten av å nå tid. Men det du snakker om, kan den logikken simpelthen dreie seg om at det er et år til valgelogikk? At det er vanskelig å være politiker og gå og besøke bedriftene langs kysten og så skulle si at vi hjelper ikke dere sånn som dere har bedt om? Selvfølgelig, og jeg forstår godt det at man har behov for å sette i verk tiltak for at ikke koronapandemien skal få for store negative utslag. Men du kan ikke selge inn grønn omstilling ved å gi penger til skattelette til oljeleting. Da må man heller bruke de pengene til direkte utvikling av grønn teknologi, i stedet for å stimulere noe som vi har forpliktet oss til å redusere. Kort til slutt til deg, Jeanette Bergan.
Nå det 2020. Hvordan ser dette markedet ut, altså investormarkedet ut i 2025, tenker du? Det store endringer i forhold til per i dag? Jeg tror vi kommer til å se... Nå det noe som tyder på at ikke Jeanette Bergen har hørt med. Du der, Jeanette? Ja, jeg hørte deg og her. Hører du meg? Flott. Ja, kom igjen. Ja. Jeg tror vi vil se at den utviklingen som på gang vil fortsette. Det stor kraft mot det grønne. Samtidig så er det jo et stort land som fortsatt henger etter, som Kina, som fortsatt bygger mye kull og bygger ut kull. Og du har USA, selv om der går omstillingen på tross av, kan man si, det politiske. Så, som også store økonomier som det viktig å følge med på. Men at dette vil utvikle seg i grønnere retning, og at det vil være flere og flere investorer som jobber med dette, det tror jeg vi kommer til å se fremover også. Og teknologien er jo på full fart den veien. Vi ser jo at industrien omstiller seg og går foran også på mange, veldig mange områder. Til deg til slutt, Egil Knudsen. Det var Jeanette Bergan snakket om dette med generasjonsskifte. Og det har man jo også i politikken. Hvordan vurderer du den yngre generasjonen politikere som antagelig nå kommer inn på Stortinget? Hvordan vil de se på dette i forhold til de som på min alder og litt mer fossile? Ja, jeg som har passert 30 klinger meg jo til å bli kalt den yngre generasjonen lengst mulig. Så jeg setter jo veldig pris på det. I Norge så er det jo ulike skillelinjer. Det er jo aldersmessige skillelinjer, men det er jo også geografisk. Det er jo klart at det avhenger jo veldig av hvor en kommer fra. Men jeg tror at vi som er litt yngre ser kanskje enda litt mer langsiktig. Og som politiker kan du dele en i to. Det er de som ser til neste valg, og det er de som ser på 2050. Og det er jo på 2050 hva Norge vi vil ha da, som er viktigast, men er noe som er på at det bare er sånn alders sammensetning. En av de mest klimaengasjerte politikere i Arbeiderpartiet, Espen Barth Eide, er et par år eldre enn meg igjen, så det handler ikke bare om alder heller. Vi må runde av her. Det har kommet mange spørsmål, og flere av dere innledere kan også svare i chatten her, hvis dere har tid til det. Så bare en oppfordring. Sett dere inn i EUs taksonomi. Der er det mye interessant rundt det temaet vi har snakket om i dag. Tusen takk til alle innlederne. Og tusen takk til de minst 400 som til enhver tid har vært med og hørt på dette her. Og takk til Kavli-fondet som støtter prosjekt Klimafrokost. Neste frokost skal handle om offentlig innkjøpsmakt og hvordan det offentlige på alle forvaltningsnivå kan brukes til å få fart på den grønne omstillingen, bidra til nødvendig utvikling og utrulling av nullutslippsteknologi. Og senere i oktober så skal vi innom det som Egil Knudsen snakker litt om. Kanskje finnes det et nytt marked for leverandørindustrien i dette med solenergi, flytende solenergi. Noen leverer allerede til det veldig voksende markedet. Det blir senere i oktober. Husk at du kan abonnere på nyhetsbrevet vårt Energi og klima, og at du kan melde deg på abonnementsbrevet nederst på den nettsiden. Så denne frokosten den blir lagt ut på klimastiftelsen.no, og det gjør også alle plansjene til Harald Magnus Andreasen. Og da er det bare å si takk til alle mine kolleger for hjelpen i dag, og på gjensyn.